啊，开，可变可变的，可变的。Håll til høyre. Håll til høyre. Høyre. Sånn to. Der ja. Kom igjen. Flink dere er. Hei, Akila. Du er så flink, du. Er dere så flink? Skal vi hjem? Ok, kom igjen da. Kom igjen da, kom igjen da. Rett frem. Ja, kom igjen. Der da! Ja? Jeg har tenkt å øve med mæren. Ja, men det er bra da.